Dykk dypt inn i Guds ord med Bibelen, Guds ord studieutgave. Denne studiebibelen inneholder mer enn faktakunnskap og er spesielt utformet for å hjelpe leseren til å leve det kristne livet i hverdagen. Hele veien gis forklarende kommentarer og undervisning omkring vers og avsnitt som ikke bare gir større forståelse av skriften og Guds rike, men også viser hvordan Bibelens ord er relevant for deg i ditt liv. Nå får du med Biblex, Hermons store bibelombok for kun 1 krone ved kjøp av Guds ord studieutgave.